Velkommen til Moxy Bergen. Vi livsstilshotellet som plassert helt i sjøkanten i Solheimsviken. Våre signaturskilt som knallrosa viser deg veien til en hotellopplevelse som både annerledes og morsom. Og det beste av alt at vi åpne for alle. Ble du litt nysgjerrig? Bli med inn da! Nå står vi i hjertet av Moxy. Det loungeområdet på over 400 kvadratmeter. Dette stedet som endrer seg fra om du her på dagtid, kveldstid eller detter innom i helgene. Ønsker du et kontor utenfor kontoret, så dette stedet med gratis wifi, deilig kaffe og masse ladepunkter. Eller kanskje du en av de som liker å drikke bobler med venninner eller knuse kompisen i fotball eller et av de andre brettspillene vi har her. Går du forbi på tur og har lyst til å komme innom og varme deg, så har vi deilig ild i kaffe eller en bar med alle rettigheter. Som du forstår, så dette hotellet ikke bare for gjester, men for alle dere som bor i nærheten. Velkommen inn! Monica, du kaptein som det heter her hos oss på Moxy Bergen. Hva skiller Moxy fra andre hotellkjeder? Ja, altså når det kommer til Moxy, så kan du glemme alt du tror du vet om hoteller. På Moxy så har vi fjernet den tradisjonelle resepsjonen, erstattet den med en bar, der du sjekker inn, spiser frokost og kan nyte en deilig drink i en hjemmekoselig stue. Vi har 199 rom, og vi har utsikt enten mot sjøen eller mot de fantastiske fjellene som omkranser Bergen. Men hva kjennetegner et Moxy hotellrom? Altså, du kan si Moxy-hoteller, eller hotellrommene, er ikke så veldig store, men vi har et veldig fokus på nordisk design og funksjonalitet i rommet. Som vi sier, så er det ikke størrelsen det kommer an på, men hvordan vi utnytter plassen på rommet. Det er veldig viktig å ha fokus på bærekraft og det å være miljøbevisst. Hva gjør vi på Moxy Bergen i den sammenheng? Vi er det ledende hotellet på bærekraft i byen. I samarbeid med GC Ribar, som er byggherre for bygget, har vi under hele byggeprosessen hatt fokus på bærekraft. I denne forbindelse har vi også en sertifisering innunder BREEAM Excellence, som den nest høyeste klassifiseringen innenfor BREEAM. I tillegg kommer vi også til å klassifisere oss innenfor Green Key på drift av hotellet. Jeg leste et sted om noe som heter Mobil Key. Hva er det for noe? Du, det stemmer. Det er relativt nytt innenfor Marriott Hotels, så vi er et av de få hotellene som faktisk har fått det hos oss. Så her kan du sjekke inn før du kommer på hotellet. Du kan også få tilsendt nøkkel til din mobil, så kan du gå rett på rommet når du skal sjekke inn. Det er innovativt. Absolutt.